Oi. Håvard Buer Skifjell. Hei. Du kjenner meg, eller? Nei. Men kunne jeg fått en prat med deg? Dere holder på med svær platting her, ikke? Ja da. Det ble noe mer på huset her, tror jeg. Ja, men det er bra det. Få fikse opp litt. Det ble nytt tak og vegger og alt som var. Ja, jeg har først begynt å grave her. Ja. Jeg ser det her er sånn fra magnesiumen, er det ikke? Slag, ja. Mye billigere, vet du. Ja. Andrew Westwood heter jeg. Ja? Andrew Westwood heter jeg. Ja, ja, ja. Men, jeg kjenner ikke det hjemme og skjegg hvor jeg får det. Nei, jeg skjønner det. Men vi har vel egentlig aldri snakket om... Vi har aldri snakket noe sammen, nei da. Så du kjenner jo ikke meg egentlig. Jeg kjenner ikke deg egentlig sånn, nei da. Og jeg kjenner jo ikke deg heller. Hadde du gått forbi meg på gata, så hadde du ikke... Nei. Så, men det som jeg tenkte på, altså jeg har hatt noe, fikk en del problemer, sånn sett. Altså, og det som jeg lurte på, for at jeg har lurt på mange spørsmål etter at jeg ble bura og fikk en lang straff. Ja. Og det som jeg tenker på, noe av årsaken til at jeg, det som jeg ble dømt på da, i tingretten, det var jo en tekstmelding som du hadde sendt til Nord Edin med Dagri. Ja. Og det som jeg bare lurer på, altså siden jeg aldri har skjønt, og det var liksom det sto Mr. Andrew. Mr. A, stod det. Ja, for det var på den tekstmeldingen så sto det i avisa. For at først var det noe med Mr. A i den der saken. Stemmer. Og jeg har aldri blitt kalt Mr. A. Nei. Og for det var et brev mellom de her, altså, ja, han Sørlig ja, og en annen en. Ble finne et brev der. Ja, et eller annet greier som ikke jeg, altså jeg vet egentlig, altså det, jeg har bare lest de dokumentene. Ja, men så skriver du Mr. Andrev på en melding og alt det der. Men det som jeg bare lurer på, det som jeg synes er så rart, hvordan i helvete kunne det ha skjedd? For, det, altså for jeg ble dømt på avis, altså jeg ble varetektsfengslet. Og så ble jeg, og så da liksom har du lest Dagens Thea, tror Mr. Andrev er tatt jeg. Men jeg synes det var veldig spesielt at det, liksom den meldingen ble sendt, for at det var mye rart i den saken der og sånn. Men det var liksom den avisa der. Ja. Fra, som du tydeligvis hadde lest mens jeg da hadde blitt arrestert, og den tekstmeldingen, det var det jeg ble dømt på. Det var beviset mot meg. Ja vel, det er jo fint. Ja, men du kom jo ikke å vitne i retten engang. Nei, fordi jeg nekter for det, jeg kjente jo ikke det engang. Nei, for at de sa til meg, skal bare høre her, når jeg satt i rettssalen, så spør jeg, kan ikke Skifjell komme og forklare hvorfor han har sendt den meldingen? Så får vi jo klarhet til det, men du kom jo ikke. Nei, jeg sa at jeg gir ikke møte om det, en sak som ikke har noe med mitt å gjøre, så min sak har vært opp og avhørt, jeg har sonet for mitt. Ja, det er greit. Også sier jeg at jeg ikke kjenner folk av det engang, så gir ikke jeg opp og blande opp i det, sier jeg. Nei, jeg skjønner, men kontakta de deg for å... Altså, for å få meg opp, det gjorde de. Men de sa at de fikk ikke tak i deg, det var det han medlem sa i retten, at de fikk ikke tak i deg. De var hjemmesmagrer, de. Ja. Jeg nekta, og han måtte ringe til Kollo da, når jeg satt der ute, for jeg gidder ikke se. Det var tull. Jeg har jo ferien min, holdt jeg på å si. Ja, jeg skjønner det, og den saken din er jo avgjort. Den er avgjort av ferien min. Men for mitt vedkommende, så har jeg blitt dømt for noe som jeg ikke har noe med å gjøre. Ja. Så jeg vil gjerne ha saken min opp igjen. Og poenget er da, som jeg spør deg bare sånn høflig, altså, hvordan ble den meldingen sendt? Var det noen påvirkning fra noen, eller? Nei, jeg er helt tilfeldig. Jeg leste avisa og svarer at Nord bare. Ja. Det var ikke noe annet enn det. Nei. Men altså, hvordan er det du kunne vite at det var meg som var da fengslet? Det er litt merkelig. Altså, det henger jo ikke på greip.